Jeg heter Frida Muri Amundsen, og hesten her heter Chess. Vi rir sammen på treninger her på Nes Ridesenter. Vi har trent sammen cirka 2 år snart nå. Lille kvinn. Også. Vi må ta et bilde av deg og hesten. Premien? Ja, fint. Kan jeg inn her? Sånn. Det er dato, samme år, men Chess, du skal ikke inn i fiskata. La det dreve. Takk skal du ha. Da sier vi takk. Skal vi gå i spille? Nei, da. Har du sett de fine? Vi blir jo de...